gud. Ja, så mye bedre ble det jo ikke da. Jeg sliter med de lysene, ikke? Det gjør så vondt å sitte her, fordi jeg har begynt å trene. Jeg har begynt å trene, og jeg har annonsert det på Instagram, men ikke på YouTube enda. Og det er at jeg skal begynne med Nelly blir sunn. Sånn helt sær, bortsett fra under dyna, så er det Nelly blir sunn-videoene mine som er mest etterspurt. Og nå kommer jeg, så det blir bra! Som dere ser i titelen, så skal jeg åpne opp min private Instagram. Dere kommer til å få se navnet på den Instagrammen her, men jeg ber dere om å ikke adde meg, for jeg kommer ikke til å godta uansett. Ja, så her har dere Instagrammen min, Dark Web Nelly, for dere som ikke vet hva Dark Web er. Det er det de sier er liksom det nederste av internett, hvor det er vanskelig å komme og vanskelig å finne fram, hvor de selger barneporno. Man ser at folk blir drept til, altså det sykeste av det syke av hele internett. Og jeg tenker at den brukeren her, er det sykeste av det syke. Nei, det er ikke det. Men her, på denne brukeren her, så gjør jeg narr av folk, og jeg gjør narr av meg selv, og jeg legger ut ting som ikke er relevant, og ting som folk ikke bryr seg om. Vi kan starte med det. Første bildet jeg la ut, det var 24. mai 2015. Dette her var perioden hvor jeg levde på Geilo sammen med en samboer. Det var egentlig en helt ok periode av mitt liv. Jeg var veldig glad i han og sånn, og jeg jobbet på Rimi. Det var ekstra vakt, ekstra hjelp. Men det var mitt levebrød, og ja, en ærlig og bra jobb. Neste bilde her er liksom Californication. Fordi det var en sånn serie jeg satt og så på. Jeg skjønner ikke, det er sånn... Ok, who the fuck cares? Jeg driter i hva folk ser på meg. Hvorfor må jeg dele det selv? Her var et... Oh, Gud. Hei og god morgen, ja. 25. mai 2015. Dette var jo perioden da huden min var som verst, og jeg sleit så sykt med kviser og akne og everything. Neste bilde er... Kjipt at vippene ikke ville sitte likt. Da jeg bodde på Geilo, det var da jeg begynte med YouTube. Jeg fikk øynene opp for veldig mange sånn beauty-produkter, og Therese Lindgren, som sikkert mange har sett. Og da var det en sånn... en video som var sånn YouTube made me buy it tag, som var egentlig sånn noe alle sammen kan begynne med, som ikke driver med YouTube engang, fordi at en eller annen YouTuber har fått deg til å kjøpe dritt. Og det her var meg. Jeg kjøpte vipper. Det var plastikvipper fra eBay, hvor man var nødt til å brette dem for at de skulle stå opp. Det var helt krise, men de sto jo rett ut. Ser på 20 funniest home videos. Så ja. Ting må pakkes. Ja, det her var jo, da hadde jeg gjort det slutt med eksen min, og jeg skulle flytte til Danvik. Men vi hadde så mye dritt, vi hadde så mye smågreier, og hva den rimer i handlekurven gjør der, aner ikke. Men jeg er, og har alltid vært, en hoarder. Jeg elsker å bare kjøpe. Det er noe jeg må legge opp. Jeg har blitt bedre. Ja, blir brun da, ja. Ja, nå blir du brun. Neste bilde er vond følelse av å bli blendet av sin egen legger, så jeg ble jo ikke så brun på forrige bilde da. Og der, vet du, neste bilde er, vet du, nå fikk jeg skille. Nå ble det bra. Å, Gud. Dette er, å, herregud. Dette er første gangen noen fant ut av nummeret mitt. En som ringte meg, og så sa jeg sånn, hvem er du? Og så sier personen, hvem er du? Og så skriver jeg, du driver og ringer meg, du burde vel vite hvem jeg er. Så sier personen, hvem er du? Så sier jeg, Nelly, kan du ringe meg? Og så sier jeg, hvorfor det? Og så sier de, jeg vil snakke med deg. Skriver jeg, jeg kjenner deg ikke, hvordan vet du hvem jeg er? Og skriver personen, jeg jobber i Nordic Screens. Nordic Screens er liksom, de var familie for meg, og jeg visste hvem alle var, hadde alle numrene lagret, og når man er en voksen person og jobber med, liksom, som Nordic gjør, så herregud. Da skriver man ikke sånn da, for å si det sånn. Drikker batteri, dere vet. Liv på kanten. Ja. Dere vet timene før man tar på seg festoutfittet, de timene hvor du ser ut som en uteligger. Jepp, her er jeg. Ufta. Trodde først det var grader. Nei, kan snart tørke rumpa med håret. Hashtag goals. Og her sitter jeg fremdeles ute. Jeg satt og ventet på Gunn, fordi hun skulle komme hjem fra jobb eller noe. Sitter jeg bare ute der og tar masse bilder av meg selv. Her er dagen etterpå, ja. Skal aldri si aldri igjen, for da ljuger jeg. Ja, det var hangover da, sikkert. Og det her husker jeg var rett etter jeg hadde hatt sex med en kompis av Gunn, og jeg var så forelsket. Ja, så her hadde han akkurat dratt da, eller noe, sikkert. Elsker vaskene de har hos frisøren. Sykt avslappende. Hashtag lam i nakken. For det første, når du ligger sånn hos frisøren, så blir du så stygg. For at alt håret ditt har dratt bakover, og du ser som en nerd. Og for det andre, hva er det lyset der? Drittbane. Takk for liken, Agnete. Hadde ikke vært for deg, så hadde jeg ikke hatt noen like. Her var den som sendte bilder av skolen jeg gikk på. Hei. Og så skriver jeg, burde jeg bli bekymret? Hahaha.
Det som litt dritt med ADHD at når du har tanker i hodet du ikke får vekk, så får du ikke med deg en jævla skitt fra boka du har brukt 30 min på å lese. Og det her hvorfor jeg synes det så vanskelig å lese. Jeg elsker å lese, jeg synes det kjempechill, og jeg kan sitte og lese 3-4 sider, og så det sånn, hva det jeg egentlig har lest for noe, som jeg begynner helt på nytt, og så når jeg begynner på nytt igjen, så det sånn, det har ikke jeg lest, men jeg har gjort det. Veldig rart. Takk for at du la ut dette offentlig, pappa. Pen datter du har, virkelig. Hashtag Malaysia 2013. Hashtag. Det har vi blitt flinkere på å ikke bruke hashtag. Sjekker folk hashtag? Hvem som sjekker en hashtag med 20, med 2K13? Ingen gjør jo det. Men ja, nå har jeg også delt offentlig. Så, pappa. Her så er det fra en samtale på Facebook, hvor en som skrev, fin du er, nudes. Så sa jeg, ja takk, får jeg lov til å bruke det til en presentasjon om idioter på internett. Sorry, skal la være, jeg bare så ensom. Åh, Gud. Dette bildet tok min roomie på Danvik. Sleeping like a model. Og jeg, ja, noen sover stygt, men jeg er pen uansett hvordan jeg sover. Det er jeg veldig takknemlig for at jeg er. Fordi at hvis folk trenger å ta bilder av meg, så gjør det når jeg sover. Fordi at da... Når det kommer representanter på skolen for bedrifter vi kan søke på som praksiselever til neste år, ser bra ut, får man jo faen ikke med seg hvem og hva de representerer. He was pretty. Dette var på et tidspunkt hvor jeg ville gjøre en guttsjalu, så derfor la jeg ut det. Litt flaut å være 21 år og holde på sånn, men sånn gjorde jeg, det var det. Når man skal på butikken i 15 minusgrader, er det viktig å kle seg riktig. Hvorfor legger jeg ut dette? Ja. Åh, Gud. Noe av det ekleste jeg har vært med på, nettopp vært på legevakta nå da. Alt var fint, men kom ut av legesenteret med muligens astma. Jeg og noen venner var ute og kjørte midt på motorveien, og så var det en bil som kjørte inn foran oss, så vi måtte bremse, og så kom bilen bak oss bare, hardu, rett i, og jeg bare fikk tidenes whiplash, eller hva faen det heter, nakkesleng. Det var helt jævlig, altså jeg husker ingenting nesten, jeg bare husker at jeg bare, og så husker jeg at jeg gikk ut av bilen. Jeg husker ikke at jeg satt der, og det var helt svart, men jeg tror jeg ble så redd, eller han er sjokk, eller jeg vet ikke helt hva som skjedde med kroppen min der, men fy, det var sykt ekkelt. 2016, 15. april, Junkyard Norge har begynt å følge deg. Omg, om Junkyard sender mail om sponsor nå, er livet mitt komplett. Så jeg har alltid vært en fan av Junkyard. Jeg har alltid handlet på Junkyard, og jeg vil alltid elske Junkyard. Ble nettopp oppringt av en dame som vil ha meg med i et TV-program fra høsten av på TV2. Fy faen, det skjer så mye store saker i livet mitt. Og det tror jeg var det jeg mot meg greiene som make-up-malen var med på. Men jeg husker at jeg ikke tørte å gå på intervju eller hvordan det der var. Men tenk da, det kunne vært jævlig fett å ha vært med på det. Jeg så Hannah og Emily har det på film. Jeg var i USA sammen med folkehøyskolen, og vi var inne på Universal Studios og fikk se Pretty Little Liars husen og sånn. Og så kjører to av karakterene, altså to av de mest sentrale karakterene i hele serien forbi oss i en golfbil, og jeg bare sånn, jeg var helt sjukk. Jeg var sånn bare, what? Jeg har det på film, det ligger på YouTube. Ikke vet hva vi gjør, vi går på de nyeste bildene. Det siste jeg har lagt ut er, denne skal jeg prøve i februar. Mannen altså. Kjempegøy! Meg som hater mannfolk. Ja, det gjør man jo, det har man jo litt lov til å gjøre da. Av og til. Ting ikke går sånn som du vil. Ja, og det liksom sånn her. Vente på sushi. Ok. Who the fuck is? No one. Her var det en som skrev, hei, jeg synes du er pen og kul. Du er hemma. Ok. Og her, å guri manna. Det var en periode hvor jeg lastet ned Wordfeud. Hvis ikke du vet hva det er, google it. Det er et kjempemorsomt spill. Men du kan spille med andre mennesker. Du kan søke etter andre deltakere som har det samme spillet som deg. Og du kan også velge å chatte med disse menneskene. Her var det en kar som begynte å chatte med meg. Hei, jeg er Erik 45. Hei, hei. Jeg er ikke god i spillet, så ha tålmodighet med meg. Det er ikke jeg heller. Hehe. Bra det da. Er du her ofte? Ikke så ofte. Mest når jeg kjeder meg. Er du? Nei, egentlig ikke. Ganske tilfeldig at jeg havner her egentlig. Fant ut at kona driver med sex-chatting innpå her. Så derfor lastet jeg ned appen for å finne ut hvordan det kunne skje, og hvor vanlig det er. Og dere aner ikke hvordan den samtalen utartet seg, og jeg bare... Jeg måtte slette han til slutt, for det ble så utrolig grusomt. Altså, det endte opp med at han spurte meg hva slags... Om jeg godtok at kjæresten min så på porno, og om jeg sjekket mobilen, og hva slags sexposisjoner jeg liker best. Jeg bare... Jeg har null problem med å snakke om det, men med en mann på 45 år som ikke jeg kjenner, helst ikke. Her har jeg... Jeg tagget Therese Lindgren i en story, og hun svarte meg med hjerter, og jeg ble sånn...
I got shook. Så jeg vil ikke være sånn crazy fan, så jeg bare dobbelttappet det svaret hennes. Her er det en melding hvor en jente spør meg om jeg har lyst til å være med på cash date. Fikk beskjed om å sende inn videointervju, videospørsmål. Skulle svare på spørsmål på videointervju. Skulle egentlig møte de, men turte ikke. Jeg husker ikke helt hvordan det greiene der var. Endte å bli åpen med at jeg ikke dro da. Det er en som skrev til meg på Tice. Fint om du ikke vasker dem, vil gjerne ha noe du har hatt. Her så har vi en Tinder-samtale hvor det er en som skriver. Han spurte meg om hva jeg ønsket på Tinder, og jeg sa sånn, ikke noe spesifikt. Du da? Han bare, damesef. Jeg bare, og hvordan går det en så lenge? Men hallo, 100 kilometer unna, skrev jeg. Han bare, jeg vet, kom. Og så bare latter emoji. Han bare, sov her da. Hamar er ikke langt. Og jeg bare sånn, oppskrift med hvordan blir drept. Altså, Helena! Her er det også en Tinder-samtale. Det er en del Tinder-samtaler her, fordi at det er mye dumt på Tinder. Damn, spesiell du. Topp 5 steder du har lyst til å reise til. Roma står høyt på min liste, liksom. Katt eller hund? Ingen varsler på Tinder, I guess. Så deg på trikken, jo! Ha! Faen! Ja! Her er det en som skriver, jeg må være et snøflak, for jeg falt for deg. Og så skriver personen etterpå, beklager, jeg var veldig drita når jeg skrev det. Og så er det en swipe her, og der er det bildet av en gutt som sikkert er 10 år. Og så skriver jeg, drita på hva da? Bamsemoms. Dette tror jeg er min favoritt-conversation på Tinder ever. Jeg, som dere vet, hadde Tinder-video med Fredrik, hvor han swipet masse til høyre. Der kom det opp en som jeg tidligere har hatt en greie med. Fin fyr, men en skikkelig drittsekk. Altså fin utseendemessig, men en skikkelig drittsekk endte opp med at jeg dro fra han, fordi at han var veldig påtrengende, og han var frekk og kynisk, og så ville han ha sex hele tiden, selv om ikke jeg ville det, og han fikk meg til å få dårlig samvittighet, og han var liksom sånn skikkelig shady type. Så skriver han, pule, så skriver han, please, savner deg veldig masse, møt meg. Og så sier jeg, lol, og så sier han, men jeg savner deg, I'll catch a grenade for you. Så skriver jeg bare, jeg vant. Fordi, bitch, det var deilig. Ja, her så er det et bilde av mine besteforeldre med Petter Uteligger på Facebook. Jeg skjønte ingenting. Og så skrev jeg, hva gjør besteforeldrene mine med Petter Uteligger? Han var hjemme hos de. Dette er hjemme hos besteforeldrene mine. Jeg skjønner ikke. Dette her var rimelig stas. Trine Skei begynte å følge meg på Instagram. Men det var fordi at vi var på Norway Cup i 2018, hvor jeg og Oleanne sto i mental helsestand-bua. Og så kom hun bort siden hun er kulturminister. Og så tar hun noen bilder, og så tagger jeg henne på det bildet med Nelly Null Hemninger-brukeren. Og det er den hun begynner å følge. Og jeg bare, men i svarte. Men så kan ikke jeg si sånn, kan du heller følge den? For at hun fulgte meg sikkert på å være hyggelig. Hyggelig. Elsker deg, Nelly. Du kan rulle med oss om 4 år. Da er jeg russ. Så i 2022, når jeg er 28 år gammel, da kan jeg være med å rulle med russen. Jeg er super happy i dag. Jeg har fått en ekstremt morsom mail. Der ble spurt om å gjøre noe jeg aldri har gjort før, og jeg er helt... Så jeg gleder meg helt sykt for å se om dette møtet går bra, om det skjer, og at jeg kan fortelle dere det, og at jeg er bare veldig glad. Ok, jeg håper dere likte videoen hvis dere likte den. Husk å subscribe på kanalen min, og trykk på bjella så dere får varsler når jeg legger ut en video. Love you!